Nå ser det altså ut som dette er en terroraksjon. Hva tenker du om det? Ja, dette er nok en terroraksjon, og det er ikke bare en liten aksjon som vi har sett mange av i mange land. Dette er en enorm bombe. Den må ha krevd mye organisering. Det må være store ressurser som står bak. Til slutt, Stoltenberg, Arbeiderpartiet eller AUF har da sitt store arrangement på Utøya. Er det gjort noe der med sikkerheten, eller noen betraktninger? Vi får nå også meldinger om en alvorlig situasjon der, slik at det kan vi komme tilbake til, og politiet kan informere om det om kort tid, at det også er en kritisk situasjon på Utøya. Akkurat.